Jeg har følgende spørsmål til kommunal- og regionalministeren. Det kommunale selvstyret er en viktig del av lokaldemokratiet. Det gjelder til dømes prioritering av inntekter og utgifter i kommunen. Alt tyder på at Eid kommune blir straffet for at de ikke har innført eiendomsskatt. Retningslinjene for tildeling av skjønnsmidler har blitt endret av regjeringen, og det har skapt åpning for at fylkesmannen kan holde tilbake skjønnsmidler til de kommunene som ikke innfører eiendomsskatt. Vil statsråden sørge for at kommuner som ikke innfører eiendomsskatt, ikke blir straffet? Kommunal- og regionalminister Liv Signe Navarsete. I samband med skjønnstildelinga skal fylkesmennene gjere ei totalvurdering av økonomien i kommunane. Lokale styresmakter har ansvar for eigen økonomi, og for å betre økonomien kan kommunane både auke inntektene og redusere utgiftene. Det har alltid gått fram av retningslinjene at fylkesmennene skal ta omsyn til at kommunane utnyttar inntektspotensialet sitt, men fylkesmennene kan ikkje krevje at kommunane skal auke bestemte inntekter, til dømes eigedomsskatt, eller føreslå kutt i konkrete utgifter. Dette kjem fram av departementet sine retningslinjer for tildeling av skjønnsmidler frå fylkesmannen i 2011. Her står det under omtale av kommunane sitt inntektsgrunnlag på side 3. Foruten rammetilskot og skatt på inntekt på formue fra personer, har kommuner også andre typer inntekter. Fylkesmennene kan ta hensyn til andre typer inntekter i forbindelse med en totalvurdering av kommunenes økonomi. Fylkesmennene bør være varsomme med å tildele skjønnsmidler til kommuner som ikke utnytter sitt eget inntektsgrunnlag, eller som motsetter seg gjennomføring av forsvarlige utgiftsreduserende tiltak. Fylkesmennene skal legge til grunn at det er opp til det enkelte kommunestyre selv å prioritere økte inntekter eller reduserte utgifter, samt hvilke inntektskilder som bør økes, eller hvilke utgiftsområder som bør reduseres. Departementet har i brev av 5. september i år gjort klart overfor fylkesmennene at det ved tildeling av skjønnsmidler er opp til det einskilde kommunestyret sjølv å velje kva for inntektskjelder som skal aukast, eller kva for utgifter som skal kuttast. Det er altså ikkje eigedomsskatten i seg sjølv som skal vere utslagsgivande for skjønnstildelinga, men ei total vurdering av økonomien i den enkelte kommune. Representanten Lødemel til oppfølging. Jeg takker for svaret. Eid kommune er den kommunen i Sogn og Fjordane som har lågast utgiftskorrigerte inntekter. Eid kommune er den eneste kommunen i fylket med inntekter under 100% som ikke får skjønnsmidler. Fylkesmannen i Sogn og Fjordane skriver i sitt brev til departementet 13.9. Med grunnlag i retningslinjene har fylkesmannen i en samlet vurdering tatt omsyn til kommunene som ikke har eiendomsskatt. Etter mitt syn er dette et klart bevis på at Eid kommune blir straffet for å ikke ha innført eiendomsskatt. Da Erna Solberg var kommunalminister, nekta hun fylkesmennene å be kommunene om å innføre eiendomsskatt. Vil statsråden legge inn igjen i retningslinjene setninger som tidligere statsråd Haga fjernet, som sa at fylkesmannen ikke skal stille krav om innføring av eiendomsskatt som forutsetning for å få skjønnsmidler? Statsråd Navarsete. Punkt 1. Det er ikkje noko slikt krav i dag. Det har eg sitert frå retningslinjene. Punkt 2. Det må vere opp til det enkelte kommunestyre om ein heller vil auke eigedomsskatten enn å seie opp tilsette på sjukeheimen, sende gamle heim, gi eit dårlegare velferdstilbod, viss det er det som er alternativet. Viss ein må stramme inn i økonomien. Det blir heilt feil viss ein skal unnta enkeltområde som heilage kyr, mens andre område skal vere utsett for kutt eller auka inntekter, som kan vere av ulikt slag. Så eg har ikkje til hensikt å gjere endringar. Det som ligg her no, legg til rette for at det lokale sjølvstyret kan rå. Ein kan velje om ein vil auke inntekter, redusere utgifter, og fylkesmannen må ta omsyn til begge deler, men lat det vere opp til det enkelte kommunestyre å avgjere kva som skal leggast til grunn. Jeg takker for svaret. Når vi ser på reaksjonene i kommunene, så er det ikke tvil om at mange kommuner føler seg tvinget til å innføre eiendomsskatt. Det er heller ikke tvil, etter mitt syn, om at denne regjeringen ønsker å tvinge kommunene til å innføre denne skatten. Vi har en skatteglad regjering, og ikke minst har vi en regjering som har så lite tillit til lokaldemokratiet at den til stadig kommer med nye statlige pålegg som kveler det lokale selvstyret. Det er et paradoks at dette har Senterpartiet vært en del av i 6 år.
Høgre ønskjer å gi meir makt til kommunane på bekostning av staten. Ser ikkje statsråden at Senterpartiet og regjeringa er på ville vegar, og ein stadig spenner beinkrok på reelt og ekte lokaldemokrati? Statsråd Navarsete. Snakk om å skrive om røyndommen. I dei åra denne regjeringa sit, har det vore ein formidabel vekst i inntektene. Vi kan setje oss ned og sjå på tala som var når Høgre satt i regjering. Det er nesten så det blir ein fornærmelse. Det har vore ein formidabel vekst i antall årsverk. Det var 8 000 i dei 4 åra Erna Solberg satt som kommunalminister. Nå har vi ein formidabel vekst på nær 50 000 årsverk. Det har vore langt mindre øyremerking og detaljstyring av kommunane. Øyremerking er detaljstyring. Det var langt høgare øyremerking under Høgre enn det under denne regjeringa. Det er historisk låg øyremerking av midlane til kommunesektoren. Eg ynskjer at dei skal prioritere. Ja, staten legg føringar. Det har staten alltid gjort, og det er staten også plikt til å gjere det, for at vi skal ha både likeverd og en retning i politikken som både regjering og storting har både rett og plikt til å fastlegge. Men innenfor dei rammene har kommunane atskillig meir økonomisk handlingsrom og mulighet til å prioritere lokalt. Og det som gjeld òg denne saka vi diskuterer i dag, det skal prioriterast lokalt.